Det å kunne hjelpe noen som trenger hjelp, er kanskje det som er det aller beste ved det å være frivillig i Redningsselskapet. Noen som trenger hjelp, og så kommer du og tilbyr deg den hjelpen de trenger der og da. De er jo så kjempefornøyd. Og vi som frivillige oppi alt dette, det er veldig meningsfullt. Jeg heter Tore Dertina. Vi er i Tønsberg i dag. Redningsselskapet Sjøredningskorps her på Jarlsø. I dag så er vi ca. 72 operative frivillige som betjener båten. Vi har nå i sommersesongen så er vi på vakt 24-7. Vi har jo veldig mange like oppdrag, det med starthjelp og så videre. Oppdrag som er litt atypiske er interessante, for da får vi brynt oss på litt grann nye ting, som for eksempel når vi blir tilkalt av AMK, Akuttmedisinsk kommunikasjonssentral, om personskader på sjøen, personskader på øyer. Veldig godt av å bli utfordret på det også, at vi har med mennesker å gjøre, ikke bare båter og motorer og drivreimer og impellere, men det at vi har mennesker som vi skal bistå. Det er god samhandling med både AMK og med ambulansene, og med kystradioen og eventuelt også med hovedredningssentralene, er veldig givende. Primært og i første rekke det at vi skal kunne hjelpe andre som trenger hjelp. Det er den avgjort, desidert største motivasjonsfaktoren oppi alt dette. Og så har man noen interesse for båtliv, sjøen, har båt selv, født og oppvokst med sjøen. Føler at man har noe å by på, og så er det jo det samholdet også internt i korpset, hvor det er mange med felles interesser, som det er et veldig interessant miljø å være en del av.